Einar Rose husker alle, og rosekjelleren som lå vegg i vegg med Chat Noir. Men Arne Svendsen kanskje ikke like kjent av alle, selv om han var en betydelig frontfigur innenfor norsk revykunst, med et utall av kjente revyviser på samvittigheten. Blant annet han Karl Johan og jeg, som handler om å kjøre bil, som noe som det da den gangen kunne lages en god vise av.